ikke hver dag vi spiller på Ibsen, men når vi gjør det, så er det ikke da. så er det ikke i dag. Her står også vår signatur fra når vi tok bussen herfra til øving hver kalde vinterdag og sommerdag. What you doing, MF? Please. Well, so discussing a topic to which there is a simple solution. It's a dirty job, but someone's gotta do it. Someone! Så jeg ser du representerer lokalmusikken nok en gang. Det hender jo det. Og det beiste her har vi blitt fortalt har ikke klimaanlegg. Men det er jo ikke første gang Undoing er på veien med en bil som ikke er helt i vater. Så det her går jo helt fint. Ja. Altså, så lenge den ikke bryter ned, så kan den godt lette for min del, liksom. Eller hur, kaptein Kristiansen? Kaptein Kristiansen setter sluta mot Stangholmen. Du klar for fyrjam, Joa? Ja. Hva med deg, Thomas? Har du det komfortabelt bak i... Jeg kunne ikke hatt det noe bedre. Undoing har musikkutstyr. Det er jo enhver musikkelsker og musikkentusiast sin drøm. Ja. Så nå sitter jeg i en drøm. Hvordan er tilstanden for blære deg sånn omtrent nå, Joachim? Ja, tilstanden er et helvete. Nei. Er det sånn at de skal stoppe, eller? Nei. Han holder seg. Han driver med blæretrening. Det er et helvete. Og slå meg helt til ro, så har mitt liv på veien lært meg mer enn mange tror. Gamle landevei, så møtes vi igjen til sted. Skal du spille med Amme? Ja. På min kajon? Hæ? På min kajon? Ja. Kan jeg det å spørre først da? Ja, jeg har spurt. Kan jeg låne kajonen, og så fikk jeg ja. Når da? Jeg husker ikke når, men det var en eller annen av øvning. Du har aldri spurt om det. Har jeg ikke det? Nei. Jeg kan ikke stikke på det. Kan jeg få lov til å låne kajonen din? Klar for kveld? Yes! Se så profesjonell jeg har vært da, sa Thomas i Undoing til Magnus i Undoing. Jeg har til og med brettet kablene, sånn at når jeg kommer på scenen, så slipper jeg å måtte fikle med masse kabler og virke som jeg spiller på kilden. Nei, for nå er vi jo rockerband, vi spiller på stor scene. Og kanskje blir det pizza. Hei, Joachim. Ja. Kjøttet? Hæ? Ja, ja. Og du har fått deg is. To is. Du vet når fettet begynner å samle seg i bånd der. Og du får en gang... Det er jeg akkurat nå. Sjøgress, ja? Ja, sjøgress, ja, men... Undoing. Undoing. Jeg nærmest hjerte. Hashtag Bjørg Fossli. Nei, nå er det gig, nå er det sommer, nå er det jippie-jippie, nå er det helg. Det er slik at Magnus, under lydsjekken, han ble kalt for... Jeg ble kalt for sjøgressgitaristen, og det skal jeg bare si deg, Tinus. At det er å ta en for laget, for at nå snakker dere med Kurt Inge, så får dere spille her til neste år. Magnus, hva du ble kalt for noe? Ja, hva ble jeg kalt for noe? Han ble kalt for Undoing-gitaristen, og det skal jeg bare si deg, Tinus. Skal du ha kuse? Ja. Gi meg kuse, Thomas. Ja, nå sitter vi og nyter middag snart på vakre Stangholmen fyr. Her har vi jo sjefen selv som... skal gi oss pizza, Stangholmen, Palma og Mexicana. Yes! Ja, vi skal lage en sang om det en dag. Ja, det var derfor jeg ville at du skulle synge den. Stangholmen, Parma og Mexicana! Bring it to the table! Show us what you got! The table isn't worth it. I'm shaking in my boots! What boots? Shoes, you wanker! Jeg er live fra Stangholmen fyr! Stangholmen fyr!
Da skal vi si en fakta om Stangeholmen fyr. Stangeholmen fyr ble etablert i 1836. Det var faktisk det første stedet i Risør hvor folk kunne kjøpe ferskt brød. Ferskt brød, sa folk. Mm. En veldig grei ting å ha. Spesielt på eneste morgen. Der fikk de kjøpt det. Stangeholmen fyr. Da tok de båten ut, og så padla de. Og når de var kommet til Stangeholmen fyr, så tok de alle padlene sine. Og så la de i en hev, sånn at de ikke kunne se hvem sine padler var hvem sine. Og når de da skulle gå tilbake, da, tilbake til Risør sentrum etter de hadde kjøpt nybakt brød, så fikk de jo ikke sine egne padler. De lå inn i en hev. Det er god stemning. Stemningen er god. Sola er varm. Vi sitter i skyggen. Det er ja, jippi. Best av tre steinsakspapir. Det er konkurranse om det siste pizzastykket. Ja. Vi skal se hvem som vinner. Steinsakspapir mellom disse tre. Joakim. Ta så gjør jeg noen sånn gesture med en sånn stop frame med masse lys og sånn. Magnus. Ja, Thomas. Og dommeren din! Yay! Stein, saks, papir! Alle tre som sier det. Thomas, du vinner! Kjøp! Kjøp! Han går med fyr! Kjøp! Ja! From the pinnacle! To the pit! Nei, Jesper, det er sagt. Hva er sagt om den stemmen der? Ja, Magnus. Nå er du skikkelig sjøgress. Fra helvete! Fra helvete! Still you always keep the food up. I know your horror are killing you inside. Nå skal vi straks gå på. Her har du verdens minste setlist. Musikalsk helt fantastiske. Det er et eller annet som skjer innvendig som ikke jeg kan klare å forklare når dere går på scenen, som er både vokal og bass og gitar og trommer, og alt er helt fantastisk.